veldig nære. Nei, jeg skal stemme for ultimat. Hva har du på ditt? Vent litt, jeg skal dobbeltsjekke noe. Etter hva jeg kan se, så stemmer det. Ja, nei, men da... Ja, sier vi det sånn. Kom, vi tar det. Vi tar det. Se mot flagget. Hvilken retning er det som er nord nå? Vel I retningen der, vel? Der. Jeg har en knapp på den. Ja. Ikke rart hvor det hele henger sammen. Og så det sannsynligvis ingen som noen gang har stått på et sted mer diametralt fra det som var det egentlige målet. Det også litt artig.